Hei og velkommen tilbake til en ny episode av Mino Spiller. Til Smash Bros. Ultimate Classic Mode. Og vi gikk gjennom Diddy Kong i forrige episode, så i dag så det Lucas sin tur. Og vi går med, skal vi se, vi tar den med den bikkja på vi for det. For jeg føler for det, antar jeg. Så, ja, hva kan jeg fortelle om Lucas? Vel, han vel ikke den karakteren jeg har brukt så veldig mye i Super Smash Bros. Ultimate. I Super Smash Bros. Wii U og 3DS, så kom han tilbake som DLC. Og... Ah, kom an, Ness. Og jeg brukte han ikke så veldig... Nei, men Ness, da! Oh, wow, seriøst, Ness. Og i Smash på Wii U 3D så brukte jeg den ikke så veldig mye der heller, etter at den kom til DLC, jeg brukte den en liten stund da. Men der jeg virkelig har brukt den mye, det er Smash Bros. Brawl. Der har han vært en av mine mains i lange tider. Og du og den der fire-greia di. Det er eneste grunn til at jeg tar mye damage. Jeg får ikke gjort noe, vet du, når du driver og... Åja, jeg innbilt meg at det var Pokémon. Det var det ikke. Skal vi se. Hvis jeg får... Der tok det, vet du. Nice! Men ja, jeg brukte den jo en del i Brawl da, for han var egentlig en av mine mains i Super Smash... Ja, nå som min. Han var egentlig min main i Super Smash Bros. Ultimate. Nei, Ultimate Super Smash Bros. Brawl. Wow, nå driver jeg tullet fælt. Så ja, jeg brukte han egentlig sånn i nesten hele tiden. Han var et sånn mer main kanskje, for det var vel mer Pikachu. Men... Han var definitivt en av de karakterene jeg brukte mest, det er jeg ikke noe tvil om. Jeg begynte å hikke igjen. Da det Rosalina og Luma, så da får vi gå gjennom med... gå gjennom med Luma, faktisk. Da får vi slå ut Luma også, sånn at... Luma får sin... straff, skal jeg til å si, men det er ikke riktig. Der? Nice. Så det var Rosalina og Luma, og da det... Ja, det jo bare magi. Folk med magi, så det jo... Sånn som jeg er kjent for magiske ting, da. Så Zelda kan jo... Hvis ikke hadde det vært... Jeg tenkte ikke over hvem jeg hadde vært mot, men... Runness, og så var det Rosalina og Luma, og så har vi Palutena nå. Hvis jeg får henne ut, og det er jo akkurat det da. Ja, du counterer meg, ja. Det er alt for mange karakterer som har counters. Det er ikke noe nødvendig sånn dårlig ting, men det er... Nesten alle har det. Alle Soulfightere utenom Cloud. Og Robin har vel egentlig counters? Altså selvfølgelig så har hun, må jo tenke på at Link har ikke det han, eller noen av Link så har ikke det selvfølgelig, men alle Fire Emblem-karakterene utenom Robin har counter, og så har vi noen andre som har counter, Shulk har en counter, og det er alt for mange som har det. Til og med Mio Brawleren har en counter faktisk som option. Skal vi se. Come on! Vi måtte hoppe bak med, ja. Åh, så gikk plattformen opp akkurat da jeg prøvde å redde meg selv. Det er typisk det, vet du. Nei, bare benet er ute.
Så da... Er det... Ja, Mewtwo, selvfølgelig. Og så er det egentlig ikke noe mer interessant enn at det er Master Race igjen til slutt. Vil jeg tenke... Vil jeg tro, fordi... Earthbound har ikke noen boss fights, så... Da blir det... Da blir det liksom ikke en Porky... Eller et eller annet sånt nå, han som... Ja, det er veldig stilig av hans Porky faktisk hadde kunnet tilbake som en boss fight, egentlig, for da... Han var jo boss fight i Subspace Emissary i Brawl. Kan jeg ikke råke det en gang, jeg mitt, du. Wow. Ok, jeg tar den, jeg. En vinn er vinn, så... Det er bra. Og da er det vel bare å fortsette å bli ferdig her også, så... Det er ikke igjen så mange, det er ikke igjen så mange karakterer nå da, før vi er ferdige, det er jo bare to rekker igjen. Hvor vet du det? Jeg tror det var to rekker. Og det er ikke så mange det. Vi har kommet langt da, med to episoder i uka og alt det greiene der, så... Det er ikke så lenge til jeg må begynne å tenke på hva som skal gjøre en replacement for denne serien, når den er over. Jeg kan fortsette med mer Super Smash Bros. Hvis dere ønsker å se mer Super Smash Bros. Når jeg er ferdig med alle classic modes. Fordi, ja, det er jo... World of Light, for eksempel. Jeg kan gå gjennom det på cam. Men da tror jeg faktisk jeg kommer til å recorde på... en måte som er litt lignende... slipp meg. Da kommer jeg nok til å recorde på en måte som er litt lignende sånn som jeg gjorde med Minecraft Hardcore-serien. Så, vi får se. Hvis dere er interessert i det da, folkens, så må vi se om jeg går gjennom Classic Moden, så... Nei, Classic Moden, se. Hvis dere er interessert i å se om jeg går gjennom... World of Light, så må dere gjerne la meg vite det i kommentarfeltet, og så trykk gjerne like, for da vet jeg at dere vil se mer, og så... Vi ser mer av det greia. Vi ser mer Smash, og vi ser World of Light. Wow. Ok. Skal vi se. Kom igjen nå, Master. Og der var vi ferdig med den. Nice. Det var på tide! Yay! Skyt oss opp til stjerne! Men da var det Lucas ferdig, vet du. Og da er det vel egentlig Sonic i neste episode da, så vidt jeg ikke husker, ikke tar helt feil med det. Og det kan bli interessant. Sonic er en karakter jeg har brukt mye. Han er en av mine som mine taler med i Super Smash Bros. Ultimate. Han var en av mine som mine i Super Smash Bros. Brawl. Så det er jo ganske så passende bra, vil jeg si. Han ville definitivt ha blitt replaced med Shadow of the Shadow. Ikke hadde blitt assist-trofien, for eksempel, men... faktisk hadde blitt playable denne gangen. Men jeg antar han får ha bedre lykke neste gang, antar jeg. Forhåpentligvis så kommer han inn som playbook-karakter en gang i tiden. Jeg har i hvert fall likt veldig godt å se det. Men uansett, da vi er ferdig med denne episoden her, så hvis du vil se mer, så trykk like, abonner på kanalen, og del videoen, for det hjelper kanalen min til å vokse. Og så ses vi i neste episode, hvor det er Sonic at the Spear of Sound. Og den classic moden er stilig. Så da ses vi i neste episode, så takk for at du så på, og ha det bra!